Ja, da er vi inne i neste match, som er Jesus mot Rakal. Vi har Mage mot Warlock. Jeg må bare hoppe over og bytte. Ikke ett eneste jævla game hvor det ikke skjer. Som alltid. Det ser ut som det er en Demon Su-aktig Warlock, i hvert fall. Ja, her er det tempo. Tempo, tempo. Mirror Image, Frostbolt og Flamewaker. Coin Knife Juggler, tenker jeg. Tenker på det i hvert fall. Nei, selvfølgelig. Want to Creeper først. Ja, det spillet har null å si her, egentlig. Ja, her er det bare fra runde, altså, ja, han kan spille Flamewaker runde 3, men jeg vil anbefale at han ikke gjør det. Han mest sannsynligvis venter til runde 4 i hvert fall, så at han kan spille med Mirror Image samtidig. Men en Frostbolt i trynet på den der kommer nok til å skje. Ja. Han har ganske interessante plays fremover, for han har to Flamewakers på hånda nå. Ja. Og med det så kan det være veldig vanskelig for Sue å holde noe som helst form for board. Sant nok. Kommer en juggler til. Det er selvfølgelig bra, for den har ingen direkte løsning på. Han har en flame cannon, men da er det jo 50-50 da. Ja. Hadde muligheten til å spille Abusive Sergeant der også, men valgte vi ikke gjøre det. Se om han får noen RNG-shots her da. Det var en litt sånn sketches flip, tror jeg. Jo, men den er uansett decent, ikke sant? Det er sånn. Ja. Det er knife juggleren kommer ikke til å gjøre på langt nær nok her sånn for at han egentlig er farlig. Så kan kjøre Argus her. Ser som han gjør også. Det er jo ikke spill, da. Quit de tontene i hvert fall. Men her kommer det nå en Flamewaker Flame Cannon, vil jeg anta. Og da begynner det å bli fryktelig mye RNG. Ja, det er jo bare å skyte i alle retninger og se hva som treffer. Egentlig. Fire i et eller annet, og fire ping i tillegg. Pretty good. Ja. Det hørtes litt ut som å hive en håndgranat inn, og så bare skyte inn etterpå. Ja, men han bommer veldig der, da. Ja. Der får vi noen skudd tilbake igjen også. Ja. Ja. Den er kjedelig, altså, men ja. Alt i alt, han rydda det bordet ganske fint, altså. Har vi Bane of Doom, som er topteka. Kan se for meg at den dukker opp der. Vi har en potensiell Thorisan i neste runde her. Ja, det blir Abusive Sergeant i stedet for. Det løser jo problemet akkurat likt. Ja. Det vil si at det er en god del kort som er dødfødte. På Jesus sin side. Ja. Det er rett og slett fordi at altså, sånn som for eksempel Mirror Image har du i dekken i utgangspunktet på grunn av Flamewaker. Ja. Han har jo ikke noe demon på hånda da, så han bruker heller The Bane of Doom her. Ja, og det er jo et kjempebra spill, det. Ja. Den der kan jo fort være litt slitsom, den. Ja. Her. Det er nok helt klart bedre ting han kan få ut av den, men men her er the choice, for nå er det Azure Drake eller Fireball, og det blir da Azure Drake. Mm. Her kommer en Mirror Image i tillegg. Many core cards are drawn. Ja, der har vi en Doomguard på hånda, så nå kan han jo faktisk få ut den med, ikke denne runden, men neste runde, antageligvis. Ja. Fikk en implosion. Det kan jo fort fungere litt fint. Ja, den 4-4 er jo skapt for å bli implosion, da. Mm. Så 4 imps etterpå, selvfølgelig, som vanlig. Ja. Den buffa helt klart ikke riktig sak, men
Nei, nå er det jo en Antonides på hånda, så han kan spille Antonides Mirror Image. Det ser sånn ut, ja. Det er farlig, farlig, for det er to spill still på hånda. Det er en Fireball og en Frostbolt. Så ja. Rakkal er nødt til å deale med Antonides umiddelbart, hvis ikke så er den ferdig. Trakk en ugle her, det kan jo hjelpe litt. Det er en god start. Det kommer ikke helt gjennom tånten, med mindre han bruker Implosion på en av tåntene. For det er 7 skade per Fireball nå, på grunn av den Azure Draken. Ja. Så det vil altså si 14 skade der. Pluss han har jo en Frostbolt også, men den får han ikke spilt samme runde da, for han har bare 9 mana. Ja. Nei, jeg vil nok se Ugla på Antonides uansett her, for han har ikke noen annen måte å løse det på, tror jeg. Eller han har Doomguard, da. Doomguard har akkurat ikke nok mana til å spille Implosion samtidig. Han kommer ikke gjennom Mirror Image, ikke sant? Nei. Han bruker Ugla på en av tontene, og så spiller ut Doomguard. Nei, fremdeles ikke nok damage. Nei, ikke sant? Nei. Så her er... Dette er en veldig vanskelig situasjon for Akal. Og den der er veldig riskelig å spille. Ja. Vet nok ikke helt om jeg ser meg enig i den, men... Jeg tror ikke han hadde så veldig mye bra muligheter der, altså. Nei, han... Det spillet var nok over der, ja. Men, da er Mage'en til Jesus bort. Ja, da er vi inne i match 2, og det ble... Warrior mot Warlock. Dette her er Patron Warrior. Mot... Fortsatt Su, ja. Overraskende å se, så spilles det mye Kesan Mystic i dagens cup. Mye Mage, da. Og en del Hunter. Det har vært mest Hunter, men... Men Kesan Mystic kan... altså, det er essensiell. Møter du Freeze Mage da, som er ganske høyt på power-rankingen til Liquid Hearth, så er det å ha en Kesan Mystic i bakhånd et kjempesterkt kort. Ja, det er sant. I tillegg da, mot Su, så er det ubrukelig, så... Det er bare noe man må vurdere selv. Det er litt interessante plays fremover. Nå har Han kunne ha coina Acolyten. Det hadde jo faktisk vært litt spennende. Han hadde jo mest sannsynlig ryke på en eller annen form for buff eller spill eller et eller annet da. Jeg vet ikke hva han sitter med på andre siden av bordet der. Ja, han har en ugle da. Så det kunne jo fungert. Han har Abusive Sergeant. Kunne vi også ha gjort. Se som han bruker ugla på den. Så han har også en Power Overwhelming. Det er mange kort på hånda til Jesus som det hadde vært bra å ugle for å si sånn, for både Acolyte og en Stable Ghoul er kraftige kort her. Ja. Ser vi vel Abusive Sergeant, tenker jeg. Der trekker han Power Overwhelming nummer 2. Abusive Flaming, tenker jeg vi ser her nå. Ja. Abusive på... På edderkoppen? På edderkoppen er nok en god idé. Get in there and fight, maggot! Hvis han ikke gjør det, så hadde det blitt voldsomt mye verdi ut av den... fyren der. Ja. Dette begynner å bli litt av et bord, men her er det da nå mulighet for Cruel Taskmaster og Unstable Ghoul. Og det er ganske søtt. Ja. Så en ugle her hadde jo da... Hadde faktisk kunne velte av gamet. Ja. For det er ingen andre store muligheter. Ja. Whoopi-doo. Det er egg. Jeg gjør ikke så mye, men han trakk et egg. Det er sant. Så... Her er det jo egentlig bare trade-in. Han har vel ikke noe annet valg. Bare se bordet sitt som tapt. Så Bane of Doom på Taskmasteren. På en Pit Lord. Value da, det er jo ikke så dumt. Det er value, vet du.
Så nå er jo da det store spørsmålet. Se her, ja. Her kommer den ut. Vi har jo nå da... Vi har et par patrons, så har vi et par Armor Smiths. Så har vi en Frothing Berserker. Så er det en del spennende kort her, sånn. Men problemet er... Han har ikke noen mulighet til å ta igjen det bordet der med det første, altså. Nei. Han har dobbelt Power Overwhelming på han også, så det er liksom... Det spillet her kan fort være over. Ja. Ja, neste runde nå så er det jo... 80 skade i bordet. 8 på hånda. Plus, ja, pluss 8 til. Det er 16. Det kom en Warsong Commander. Så her tror jeg han bare spiller dobbelt Armorsmith, armor up. Og så neste runde så kan han jo da bruke... Bruke Coin Patron. Warsong. Der har vi jo en Defender of Argus. Så da er vi oppe i 18 damage. Så han ligger veldig nærme. Og det er et stort problem. For altså, her så ser det jo ut som at han må bruke 5-6 på å drepe 1-4 hvis han ikke klarer å få lethal denne runden. For det å ha to Armorsmiths oppe, det bare skjer ikke. Og spesielt da når motstanderen spiller Patron Warrior, så er det sånn, ja, neste runde da, så er det da Warsong Commander, Coin Patron, og plutselig så får han da masse ekstra armor på grunn av det. Han trakk en Voidwalker, så det hjelper jo ikke så veldig mye. Og det er jo nå viktig for at han spiller fort etter denne runden der. Oi, oi. Ja. Vi vil bli kvitt Armorsmithen, tenker jeg. I hvert fall en av dem. Men han var ikke villig til å koste 5 skade på den Armorsmithen. Nei. Se om han gir tilbake 5 armor, da. Om det var verdt det eller ikke. Ok, det begynner å bli en veldig spennende hånd borte hos Jesus. Det navnet der, altså. Ja. Han har jo kanskje noen med seg da, vet du. Ja. Det er viktig med litt sånn her hjelp fra oven når du spiller et spill som har med RNG å gjøre. Ja, gjør det. Da kan vi bare ringe til broren sin, RNGesus. Hardy har har. Så. Men vi ser jo her da akkurat hvor mye den gjorde, og hvis han ikke dealer med dette her umiddelbart nå, så er det en Frothing Berserker og en Deathbite på hånda med en ny Grim Patron. Da ser du også det attacket da. Det ga Warrioren en mer health enn det det tok fra han. Så... Så han kan gjøre 9 damage her, med den siste Power Warming. 11 med Abusive Sergeant. Men det er, altså... Nå er det da 12 i skade da, på bordet. Og så er det Deathbite i tillegg. Så det er 16. Han dreper nok uansett den der, tenker jeg. Ja. Så er da spørsmålet. Deathbiter du den? For da kan du spille Frothing Berserker. Ja. For... Jeg tror nok han helt klart har vunnet hvis han klærer bordet her, ja. Dette her... Ser ikke dumt ut. Treffe den for 4, da. Ja, det hadde vært fint, jeg tror jeg. Likevel så tar det 9. Ja. Plus 4 til. Så, ja. Han trakk Defender of Argus også. Han har en Voidwalker igjen, så han har nok taunt oppe. Men... Ja. Gud, sønnen er litt cocky da, for han drømmer well played før man er over. Ja. Så, ja. Så det er jo ikke rart med den bakgrunnen da, men...
Nei, men det er overbevisende av Jesus. Ja, ja. Han har overbevist mange, han. Alt Jesus trenger å gjøre er å vinne med druiden sin. Ja, han har ikke åpningshånda for det, da. Men her er det bare Ross som han har lyst til å beholde, og resten bør man arkivere. Ja. Vi ser en abusive, en Nervian Ego implosion i hånda her. Wow! Ok, Statement beholdt, trukket tilbake, eller? Nei, han beholdt faktisk stories han, så det er veldig... Det er en gamble på Innervate, altså det må det være. Ja, særlig når han vet at han spiller mot Sue. Så, ja. Neste runde, Wrath, penge for en. Trekkort. Mal'Ganis, ja. Han har Voidwalker med Mal'Ganis i hånda, så det er jo ikke så dumt. Mm-hmm. Det er så gøy det, når du har den, når du har de kortene der sånn, og så... Ja. Bare sitter og håper og ber om at du ikke trekker en demon til. Ja, han har også Doomguard da, i hånda, så... Ingen av dem er dårlige, da. Sant. Ut med Voidwalkeren så fort som mulig. Ja, Keeper of the Grove, eller Shredder. Keeper for å skyte bikkja. Shredder i neste runde. Kommer Voidwalkeren, nei, Voidcalleren ut. Tenker på det i hvert fall. Og han vurderer mellom Implosion og Voidcaller. Gå for Voidcaller. Ja, han må vel få den ut og få den drept før han trekker noen andre dårlige demons, tenker jeg. Ja. Det er sånn det fungerer, ikke? Det er det. Men dette her er litt sånn vanskelig. Han lekte seg litt med Defender of Argus. Da kan han jo drepe... Da trader han jo ganske bra på bordet. Men Shredder er on curve, så det griner etter da. Veldig bra den også. Ja. Men det er liksom, spiller han Argus, så dreper han et dyr, og Rakal kan ikke drepe den tilbake uten å gjøre noe mer, da. Her så det ut som Wrath ble løsningen, pluss en Wild Growth. Ja. Så har han prøvd å putte her? Nei, altså, han sitter jo med sånn som Thorisan. Ja, han har, det er nok det han tenker på neste runde. Veldig bra game fremover nå. Det er Thorisan, Druid of the Claw, Ancient of Lore, og ikke minst Dr. Boom, da. Så... Ja, får vi se, da. Hvem som dukker opp ut av Voidcalleren. Det kan også bli en Imp-Gang-boss. Ja, den spiller den. Ja. Play that shit. Men spørsmålet om knivene treffer og sånt. Det er også noe å si. Ja, men han trenger å treffe med én kniv, da. Ja. Sånn utgangspunktet. Men det er jo ikke alltid man har så flaks. Jo, men han spiller rett dyr, ikke sant? Og så kommer han til å få to fra den andre. Ja. Ja, det er tre kniver, da. 50-50 på hver kniv. Der, vet du, med all gangen så greier. Ja, den er søt, den. Jeg vil ikke si at med all gangen er så veldig søt, men... Ja, det er kanskje øye som ser, jeg vet ikke. Men, ja, problematisk. Det er... spiller faktisk... Shredder og... Ja, her har vi dobbelt Doomguard i hånda. Det er jo også ikke alltid den beste tingen å ha. Ja, han så vel det at jeg kan ikke ta 18 i skade fra det som ligger i bordet. Så han var nødt til å gjøre det spillet der. Neste runde nå så har han jo Druid of the Claw. Eventuelt et eller annet med Argus. Det er så kjipt da, å sitte med Dr. Boom på hånda akkurat nå.
Ja. Fytti helvete. Ja, her prater vi at ting treffer riktig, eller? Ja. Det har jo vært helt, helt strålende. Så vi Doom Garden kommer ut her og spiller ut Doom Garden Implosion. Så ja, det mer enn nok. Vi snakkes! Og da man 2-1. Ja. Det ble Paladin mot Druid. Pretty decent åpningshånd her, sånn også fra Jesus. Sitter med Innervate og Druid of the Claw. Vi har en Shieldbot her. Ugle og Aldor. To Shieldbot, faktisk. Aldor Peacekeeper kommer nok til å bli ganske sensitiv. Å, herregud. the shit just keeps on piling. Det toppdekk... Eller var faktisk ikke toppdekk da, men det var han mulla seg til, til Zombie Chow. Og ja. Det må jo da sies å kunne være helt perfekt, fordi nå har man jo da runde 1 Chow, runde 2, så kan man rafe hvis nødvendig. Det blir jo ikke tilfelle. Runde 3 så har du nå Druid of the Claw. Ja. Her ser vi vel en Chillbot komme ut, tenker jeg. Etterfølgt av Master for Battle. Og det til slutt får drept Chow. Jo, men her nå, ikke sant, så er det, han popper Divine Shield med den, så spiller han Druid of the Claw. Ja. Så... Det er... Da får du plutselig enda mer value ut av Chow, ikke sant, enn det du allerede får. Mm. Så ser du Aldor Peacekeeper, tenker jeg. Han kan også silence, hvis han vil. Jo, men det tjener jeg ikke så mye da, for han er fortsatt 4-6. Ja. Så det er liksom board presence av en 4-6 som er problemet. Ja. Og hvis den er 1-6, så er det i hvert fall... Da trader den ikke på langt, men like bra. Det er sant. Men her kan han nå Hero Power pluss Zombicha inn i 3-3. Mm. Det ga den ikke gjøre. Hero Power Shieldbot. Nei, neste runde. Nei, ikke sant, for hvis du hadde brukt 1-6 på minibotten, og så Hero Power du 3-3 i stedet for, ja. Ikke sant, så sitter du igjen med en 1-4. Så faktisk spilt Shredderen, da. Det er sant. Så han setter jo mer pris på å play on curve her. Mm. Og det skjønner jeg veldig godt. Double Wrath på hånda, da. Ja. Det hjelper jo når du har så mange små enhendere på bordet. Slitsomt bord. Han trenger en swipe ganske sårt akkurat nå. Han takte den også, eller? Ja, ja, ja. Too easy. Det er jo klart. Lett. Nesten så du ikke burde si noe, for det... Kanskje det ikke skjer. Jep. Så, ja, ja. Er... Hadde han ikke trukket den, så hadde det vært veldig slitsomt å deale med, men dette her var jo bare walk in the park. Ja. Heter man Jesus, så heter man Jesus. Mhm. Ja, se hva Shredderen kommer med, da. Jeg vil anta at han dreper den. Med mindre han silencer den først. Det er litt fristende å silence den, og med tanke på at det er en Chow i bordet, så får du tilbake 5 hitpoints av det. Så. Uansett at det er Borgclair på. Spørsmålet er om silencen trengs til andre ting da. Sånn som Sludge Belchers eller store gærne ting liksom. Ja. Nå er det jo da alldeles liten Shade som begynner å developpe seg. Her er vi en Juggler. Kan jo fort skje noe med den. Skal vi se. Nei, han har ikke noe 2-drops bortsett fra Hero Power, så han får ikke kjørt ut 2 kniver. Han spiller Healbot.
Ja, han har ikke så veldig mange valg under rundene. Det er enten Juggler, Hero Power eller Killbot. Jeg kan i hvert fall trøste seg med da, at på andre siden av bordet her sånn, så er det ikke så mye som kommer til å skje her heller. Det er en Druid of the Chlor and Wrath. Så det kan jo selvfølgelig være en runde 7, men det er ikke noe Dr. Boom det, for å si sånn. Nei, helt klart ikke. Jeg har problemer med å bestemme seg i hvert fall. Okay. Det er bare litt Hero Power. Det er en ganske tam runde 6. Er det? Dette her ble jo betraktelig bedre. Der kom det jo en Emperor Thoris an. Men velger faktisk ikke å spille. Vil heller... Det kan jo være interessant da, så han spiller Druid of the Claw i stedet for. Ja. Han vil vel kanskje spare Tarsen til komboen? Han har ingen pieces av den på hånda. Og det å spille Thoris er nå rett i bordet. Greit, du hadde fått en billigere Wrath og en billigere Druid, men hva har det egentlig å si? Så han vil nok spare den til komboen igjen hjemme. Ja. Thoris er egentlig bare en 5-5 nå. Så med mindre du får de kombopisene på nå. Ja. Her ser vi Equality Knife Juggler. Hero Power. Oh my god. Ja, ok, greit. Nå heal i hvert fall. Men det er, du skulle gjerne, hadde du treffet en av de andre, så hadde det vært perfekt. Ja. Her kommer jo da en Ancient of Lore. Det er ok. What the hell? Ok, greit. Han spiller det for kurven sin del, for her er det Wrath som han følger opp med. Ja. Da har jeg to kort som er stakk midt på fuckingsbrettet. Det er hver gang det, vet du. Så da må jeg bare hoppe frem og tilbake mellom disse to. Skal vi se, der trekker vi i hvert fall en Blessing of Kings. Det kan jo fungere fint for å drepe Tarsen. Men så er det det å overleve etter det også, da. Jeg er veldig overrasket over at han valgte å spille Thoris Anderson, for jeg ville heller spilt Ancient of Lore, trukket to kort som du så kan få discount med Thoris Anderson på. Men det var det at han ville Wrathe der, da, så. Ja. Nei, han har valget mellom Leon Hands, han har en Healbot, men han har en Blessing of Kings som jeg ville brukt. Ja. Bare for å bli kvitt Shaden, faktisk. Den kommer til å gjøre like mye skade uansett, og er et større problem på lang sikt. Ja, men han har en big game i hånda, så jeg mener, hvis den går over der, så har han en løsning på det. Starsen har han ingen løsning på akkurat nå. Ja. Det var kort som ble sagt der, men igjen! Det er hver gang det er et valg, det, vet du. Ja, det er... Harde valg. Se. Quartermaster er vel ikke noe særlig brukbar her. Ja, mye heal. Jeg tror jeg vil heale opp her, for det er vel den eneste måten han overlever på. Men det er vanskelig. Gå for healbotten. Veldig vanskelig kort å deale med her da. Sylvanas, ja. Ancient of War, Defender of Argus. Ja. Det tror jeg han kan se langt etter å kunne deale med. Helt klart. Face is the place, og så er det Ancient of War, og så kan man Wild Growth i tillegg. Så starter man jo med Wild Growth. Ja. Kan jo alltid trekke litt lite, da. Sånn som Force of Nature? Ja. Vær så god. Jeg sa at vi skulle være stille hvis at ikke sånne ting skjedde. Men ja. Jesus får ja, den trengen. Ja, det var Jesus som går videre da.